Vinterferien den i gang på Haugalandet. Mange barn som har fri. Og da det jo kjekt å kunne finne på litt forskjellig. Og mange jo hjemme. Det ikke alle som reiser av gårde til fjells. Og da finnes det jo blant annet kino. Så jeg har tatt turen inn her nå til Edda kino for å prate med rådgiveren her. For litt annerledes det jo her nå på Edda når det vinterferie. Ja, absolutt. Det mye mer liv i salene og i festibylen under ferien. Ja, for nå, vanligvis så har dere jo ingen filmer på dagtid, bare en formiddagsfilm på tirsdagen. Mens nå så var det fem filmer på dagen? Ja, nå kjører vi fem filmer. Begynner første film klokka 11, og siste film begynner 13:30. Så det fem forskjellige filmer. Og det da kveldsprogram som vanlig i tillegg da? Ja, kveldsprogrammet går akkurat så vanlig. Det er rett og slett bare fem filmer flere. Er det noen filmer du kan trekke frem da, som kan komme og se? Ja, du har barnefilmen Lego-filmen 2, som etterfølgeren av den første. Denne gangen treffer vi Duplo Universo, kom inn om. Og så viser vi River Rolf 2, som også er oppfølgeren til den første. Der River Rolf krasjer internettet, så der tar de tak på den. Og så viser vi ungdomsfilmen Alita. Der du er med en jente som skal finne seg selv. Veldig passende for ungdom, egentlig. Vi viser også voksenfilm hver dag klokka 12. Det er en forskjellig film hver dag. Så her må du gå inn på nettsiden vår og se programmet, se hva som ser interessant ut.